Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Og her er mamma Norway Twins. Jeg har fått med meg mamma i dag, for vi skal lage en mat på mandag video, og vi skal lage pytt i panne. Jeg er ikke veldig glad i pytt i panne som jeg kjøper sånn ferdig frossenpose i butikken, men jeg tror den her kan bli veldig god. Ja, det blir spennende, for jeg har aldri spist noe annet enn sånn frossen. Ikke sant? Vi følger ikke noe spesiell oppskrift. Dette er en oppskrift jeg og Guru har kommet opp med selv. Så vi skal begynne med potetene, fordi at de må først inn i ovnen, så først så skal jeg da bare vise dere hva vi trenger. Kjøttet vi skal bruke er pølser. Du kan selvfølgelig lage det her uten kjøtt eller med svinekjøtt eller noe sånt når vi bruker kylling- og kalkunpølser. Så har jeg skjært opp ca. 8 sopp. En rød paprika. Så har jeg en halv søt potet. En medium stor bakt potet. En liten løk. Så skal vi ha olje, pepper, chilikrydder, hvitløkskrydder og paprika. Dette er jo de tre krydderne vi bruker til alt. Er det noen krydder du er veldig glad i, så sleng opp i det også. Jeg skal steke potetene i stekeovnen litt først, for at de skal bli bortimot helt klare før jeg skal ha de i panna sammen med alt det andre. Så jeg tar litt olje i en ildfast form. Så får jeg mamma til å helle opp i begge typer poteter. Hvor lenge skal den stå inna? Hvor må du teste det da? Det er litt sånn som du bare må følge med på, men den skal vel i hvert fall stå inne i 15 minutter. Nå har jeg prøvd å ta de ganske små biter, sånn at det skal kutte ned litt på steketida. Mm. Men ja, for den søtpoteten, blir den fortere stekt enn vanlig potet? Nei, den kan vel hende ta litt lengre tid, men jeg tror jeg har fått det nå i sånne biter, sånn at det her skal gå bra. Hvitløk. Det bør ikke være forsiktig med. Du kan jo selvfølgelig ha fersk hvitløk oppi her hvis du vil det. Du kan jo selvfølgelig også ha fersk chili hvis du vil det. Jeg var litt forsiktig, sa jeg, men jeg tok litt, ja. Og så til slutt litt paprika. Jeg bare rører sånn at olja skal dekke. Hei. Dekke alle potetene, og at også krydderet blir godt fordelt. Så da setter mamma den inn, og så skal jeg sette på timeren. Nå skal vi da fortsette. Vi fortsetter med å steke pølsene først, så oppi panna. Ja, du skal ikke vente til det er varmt oppi her. Nei, det er bare sleng det oppi. Sleng det oppi. Det er greit å bruke en litt stor stekepanne, for nå skal det ganske mye oppi her. Jeg kommer ikke til å krydre det her noe mer, siden jeg allerede har krydret potetene ganske bra. Nå driver pølsene og freser vei oppi her, så da heller jeg oppi løken også. Blande, blande. Mamma, da kan du hente soppen. Soppen. Da skal den bare oppi? Ja. Mens det nå steker, så skal jeg steke noen egg. Det glemte jeg å si i sted, for det beste med pytt og panne er jo egget på toppen. Så vi må steke litt egg, og det gjør jeg bare i stekepanna ved siden av her. Da har jeg tatt litt smør i panna, og så skal vi steke egg. Nå tar vi opp litt potetene, sånn at det kan sette litt smak på resten av pytt og panna. Ja, det lukter godt. La det nå stå et par minutter mens du steker egga, og så skal vi ha opp paprikaen helt til slutt, sånn at den fortsatt har litt tygg i seg. Nå nærmer det seg slutten, så da bare heller jeg opp i paprikaen, og så rører jeg lett rundt, og så gir jeg det maks 2 minutter til. Mamma vil gjerne ha et rundstykke under, så da har jeg bare tatt et halvt rundstykke, og da legger jeg pytt i panna oppå der, og litt utenfor selvfølgelig. Ja, tusen takk, det er masse mer nok. Og så toppen på kransekaka er et stekt egg. Ta-ta! Det er pent å se på, vet du. Da var vi ferdig med pytt i panne. Det ser jo veldig godt ut da. Husk å sende oss et bilde hvis dere prøver å lage det. Trykk liker hvis dere liker mat på mandag-videoene. Unnskyld for knasingen bak, men det er et egg som steker. Abonner for å få med dere flere videoer, og så snakkes vi. Ha det! Ha det! Nå skal jeg spise.